Hei, hei! Filming! Kan vi ikke bare sitte her, da? Det hadde vært koselig. Det er en god plass. Det er bare oss og trappa der, den lille... Ja. Filme litt, ja. Hei, hei! Nå er vi klar for sol og sommer. Ja! Vi har skål for Linda. Skål! Skål for Linda. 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 Skål for Hva har skjedd nå, Lise? Kan det være ekko? Hæ? Haugen? Jeg tror kanskje jeg har tatt bil. Åja. Eller var det tur? Ja, det er jo ikke noe det. Hva slags merke var den første bilen til Lasse? Åja. Ja, det vet jeg. Jeg vet jo hvordan det står ut til den, da. Det var rød. Det var en rød. Det var en rød bil. Det var en rød bil, dere. Var det Opel eller noe? Ja, det var det. Jeg må tenke nøye, da. Ja, ja, men jeg har ikke opplevd bil, men jeg sier Opel, ja. Volvo. Det er det samme som alle. Det var rød, i hvert fall. Veldig nærme. Hva har du hatt med fast fartbussen, da? Oi, Gud, når var den første? Første? Ikke fart. Var det han falt på ved deg? Nei, jeg tenker at det var det da. At vi hadde liksom lik omgangssett og folk på samme sted og hadde liksom lite ting å gjøre. Bra! Lasse skriver, hun var pen og var fra samme område som meg. Ja, ja du, jeg filmer, jeg. Hei, hei! Veldig da. Den der fyrre fra du vil du si hei til verden? Hei verden. Jeg kan gå i først. Hey world. Oi. Har du noen andre språk du kan ha? Hola mundo. Kan du ta den med fransk også, eller? Nei. Nei. Jeg håper da bedre ser å legge hjemme enn det her, altså. Nei. Ja, det er det mobilen. Nei. Nei. What you say? Well, I'm cause it is. Filmer jeg igjen? Det er jo juks. Det er jo juks, altså. Det er T-banen, da. Kan ikke den T-banen løpe? Jeg orker ikke mer. Jeg håper ikke også at den er ferdig enda, eller er den litt igjen? Er den ferdig enda? Ja, enda ferdig. Den er ikke ferdig enda. Hæ? Den er ferdig enda. Ikke må på grammatikken min. Nei, for all del, ikke gjør det. I'm smacking dreams since I was 17.
matter if I step on the scene or slick away to the Philippines. They still gon' put pictures of my derriere in the magazine. You want a piece of me? You want a piece of me? I'm this bad media karma. Another day, another drama. Guess I can't see the harm in working and being a mom. And with a kid on my arm, I'm still an exception. And you want a piece of me? You want a piece of me? I'm Mrs. Oh my God, that Britney Shameless. You want a piece of me? I'm Mrs. Extra, extra, this just in. You want a piece of me? I'm Mrs. She's too big, now she's too thin. You want a piece of me? I set out on a narrow way many years ago, hoping I would find true love along the broken road. But I got lost a time or two, wiped my brow and kept pushing through. I couldn't see how every sign pointed straight to you. That every long lost dream led me to where you are. Others who broke my heart, they were like northern stars, pointing me on my way into your loving arms. This much I know is true, that God bless the broken road that led me straight to you.